President. Jeg er helt enig med statsråden i at det er helt avgjørende, og det er utrolig viktig for det norske samfunnet at vi har god økonomisk politikk, vekst i antall arbeidsplasser, at flere kan komme seg inn i arbeidslivet og på den måten få økt inntekten sin. Poenget mitt var rett og slett at hvis det er en enorm forskjell på virkeligheten og retorikken, så må man gjøre noe med enten retorikken eller virkeligheten. Det å ikke gjøre noe med noen av delene, det er ikke en farbar vei. Jeg er også veldig glad for at vi ute i debatten fikk en mer ydmyk tone fra deler av de rødgrønne partiene. Jeg er også helt enig med representanten Solhjell som sier at dette er kompliserte problemstillinger. Men jeg tror nok når han snakker om den nordiske modellen at han forveksler de rødgrønnes retorikk med virkeligheten. Det har aldri vært noe hemmelighet at det er bred enighet om at vi skal ha offentlig finansiert helsevesen, en skole for alle, eldreomsorg for alle, uavhengig av lommeboka. Det er jo ingen hemmelighet i Norge. Men det er jo ikke sånn at den nordiske modellen, som inkluderer en borgerlig regjering både i Sverige og Danmark, og som inkluderer en historie hvor også Høyre og de borgerlige partiene har bidratt til å sitte ved makten. Det er jo ikke sånn at den nordiske modellen er ensbetydende med Arbeiderpartiets til enhver tid vedtatte program. Det kan jo ikke være noe spesielt godt utgangspunkt for debatten. Det finnes vi har altså en enighet om noen grunnleggende påler. Og så er det jo spørsmålet hvordan skal vi bevege oss videre, fordi vi ser at fortsatt er hullene i velferdssamfunnet store. Jeg tror å ha en konsekvent politikk for at det skal lønne seg å jobbe er viktig. Og der er det faktisk ikke sånn som representanten Gullvåg sier at skattelettelser er ubetydelig. Det så jeg registrerte med glede at representanten Andersen også mente i Dagbladet for bare noen uker siden. For det er faktisk sånn at for veldig mange med lave inntekter, eller som går på uførepensjon eller offentlige ordninger, så taper man penger på å gå fra en offentlig ordning og over til arbeidslivet. Blant annet fordi at skattereglene ikke er gode nok. Vi må gjøre det sånn at reglene for å komme inn, terskelen for å komme inn i arbeidsmarkedet, blir mye lavere. Vi er nødt til å sørge for at de tiltakene vi har for yrkesrettet attføring, for alle disse tingene som gjør at folk hindres fra å falle ut i arbeidslivet, styrkes, ikke for en bråstopp. Vi er nødt til også å ha målrettet tiltak. Det er ikke mange uker siden Høyre foreslo i denne sal at man nettopp skulle ha et konkret målrettet tiltak etter modell fra ungdomskortet man har, kulturkortet man har i Ålesund kommune, som sikrer at alle barn i alle kommuner i Norge får en sjanse til å delta på frivillige aktiviteter og kulturtilbud. Alle disse tingene er viktige, og hvis regjeringen er mer ydmyk og ikke tror at de sitter med alle svarene, så kan vi kanskje komme et stykke på vei. Så helt til slutt til representanten Henriksen. Nei, det stemmer det at opposisjonen enda ikke har lagt fram et regjeringsprogram. Det kan godt hende det kommer, det får vi se på. Men nå er det jo ikke spesielt imponerende av en rødgrønn regjering som sitter med flertall på Stortinget, og har gjort det i 5 år, at det man er enige om er å utrede mer. Det kan ikke være spesielt imponerende at man bruker enigheten og flertallet i Stortinget til.